Sånn som alle vet, så har vi vært under en global pandemi, og vi er fremdeles under det. Og det er noe som påvirker samfunnet og valgkampanjen. Så vi skal ta hensyn til smitteverntiltak og selvfølgelig kvinnenes sikkerhet. Og gjennomføre valgkampanjen så langt det lar seg gjøre. Og vi har valgt å på en måte fokusere på to sentrale virkemidler da, for å gjennomføre valgkampanjen i henhold til at vi er under en pandemi. Og det første er bl.a. at MIRA-senteret har et veldig godt nettverk av engasjerte kvinner. Både tidligere, som er nå, og som har lyst til å være engasjert. Så vi inkluderer de som viktige samarbeidspartnere, også kalt stemmevenner. Og de i forkant av de ulike aktivitetene vi har gjennom valgkampanjen, så er de med å mobilisere og spre budskapene i sine nærmiljøer da. Og for eksempel akkurat nå så har vi en ressursgruppe både av kvinner og yngre jenter som er både frontfigurer, men òg samarbeidspartnere for å spre budskapet. Så er vi under en digital tidsalder der vi har masse fantastiske virkemidler som gjør utrolige ting. Og blant annet her så kan vi ha webinarer, digitale workshops og ikke minst podcastserie hvor vi kan ta oss og synliggjøre valgkampanjen på en trygg måte. Og det kommer vi til å gjøre. Men det som vi har sett under pandemien òg, at det er ikke en selvfølge at alle har like enkelt for oss å bruke digitale løsninger. Så det er òg noe vi har tatt i betraktning, der vi bl.a. har en kollega her på MIRA-senteret som tilbyr kvinner som har utfordringer med å bruke disse digitale løsningene. Slik at digital kompetanse skal ikke være noe som hindrer dem for å engasjere seg på lik måte som alle andre. Ellers så vil jeg oppsummere strategien som representasjon. At erfaringer fra tidligere viser at, at politikk er veldig personlig. Og hvis du gjør det relevant for enkelte mennesker, så er det enklere å få engasjere seg. Og det er det vi gjør nå. Vi inkluderer de i diskursen, og vi passer på at deres stemme blir hørt i valgkampanjen. Og det er derfor valgkampanjen heter 'Din stemme teller', og bruk den nå. Den problem som vi har nå, det er korona. Korona har gjort det verre for oss, og vi vil gjerne politiker hjelpe oss om dette her, fordi korona påvirket oss mye, spesielt minoritetskvinner. For meg personlig tema det i forhold til lovverket. Det har vi har sett både i år og i fjor at det er mye av de lovverket som er innenfor innvandring, saker har blitt endret. Spesielt det med botids i Norge i forhold til at det har gått fra 3 år til 5 år. Jeg føler at det er en måte å begrense faktisk minoriteter som kommer til Norge og ønsker å bidra til samfunnet. Ønsker å bygge det samfunnet som de ønsker å være en del av, men at de føler seg begrenset. Så det synes jeg er en veldig viktig arena der politikere må ses og tenke at det er et demokrati som i Norge, som vi ønsker at alle skal være en del. Men samtidig så skaper vi lovverk som begrenser andre som ikke får mulighet til å være en del av det, bare fordi de er ikke etnisk norske. Det er fordi mange minoritetskvinner som er ferdig på skole, som har utdannet, men de har ikke fått jobb enda. De har bare praksis etter praksis. De bruker dem bare på praksis. Og vi vil gjerne damene gå på jobb. Det har kommet fram at de viktigste problemene befolkningen er opptatt av under stortingsvalget, er bl.a. helsepolitikk, arbeidsliv og økende forskjeller. Men det som er problemet med disse tematikken er at det er allerede eksisterende problemer for mange av minoritetskvinner fra før av. Så det vi vil prøve også å gjøre under denne valgkampanjen, er på en måte vise for politikerne hvordan denne pandemien, hvordan det har forverret eller endret situasjonen, særlig for minoritetskvinner. Vi snakker veldig mye om stemmerett og demokrati, at alle skal delta. Men det blir et paradoksal når man lager rammeverk plutselig, sånn som botidskravet, hvor mange blir ekskludert. Så vi vil fortelle hva dette her gjør, og hva slags signaler dette sender ut til kvinner som man vil skal integreres i samfunnet, men så gjør det noe helt motsatt med å ekskludere dem. Så det er de tematikkene vi vil ta oss og fokusere på. At hvordan har de temaene som er veldig aktuelle i dag, påvirket minoritetskvinner? Og hvordan og lovverkene som ekskluderer de fra å delta i demokratiske prosesser?